Hola amigos. Ja, så har det blitt søndag. 16. er det vel. Det er i hvert fall første dagen til Formel 1 sesongåpning. Og den er akkurat ferdig i Australia nå. Men dette er en dag hvor det ikke går an å høre morgennyheter. For det at hører du morgennyheter, både BBC og NRK er helt besatte med det. Selv om de ikke dekker Formel 1 i det hele tatt, så må de gi resultatet. Klokka 12 i dag, da sender Antenne 3 hele sendingen om igjen, som om man var direkte. Og ja, det er ikke noe kjekt å se det hvis du vet hvem som er bonde. Det gikk jo revet for Vettel i går, heldigvis. Han kom bare på 13. plass i kvalifiseringen. Så kanskje Vettel sine dager er over. Det hadde vært nydelig. Altså, Vettel holder jo på å gjøre Formel 1 like uspennende, så han Indio Rein klarte å gjøre Tour de France uspennende. Og for så vidt, ikke minst Armstrong. Altså, han drepte jo Tour de France. Altså, hvis ting er fullstendig forutsigbart, så er det jo ikke morsomt. Det å håpe at Alonso vinner i år, det vet jeg ikke om jeg gidder, for jeg har ikke noe tro på det. Han er jo rett og slett ganske flinke, men hvis ikke Ferrari klarer å få til bilen bedre enn det de har. Altså, Ferrari-bilene går jo så utrolig sent. Men for å se, han havner sånn rundt 5. plass eller noe sånt på kvalifiseringen. Det var da han kjekke Hamilton som havner på 1. plass i dag. Altså i kvalifiseringen, vel å merke da. Så nå, om 3 timer, så skal vi se løpet som om det var direkte. Det er nettopp slutt, altså. Nettopp slutt. Så derfor så går det ikke an å høre nyheter, som sagt. I går så var Paco og Kona en tur her, som de ofte er da. Så begynte vi å snakke litt om verdens største problemer, og kom selvfølgelig inn på Herre Jenslinger og all det faenskapen hans. Og vet du det at hun skulle sjekke opp litt Herre Jenslinger. For han var vist tydeligvis ikke noe særlig kjent der i Spania. Så hun gikk inn på Wikipedia. Og Wikipedia har ikke spansk artikkel om Herre Jenslinger. Det synes jeg er ganske sprøtt, altså. En av verdens største djevler, og så er han ikke nevnt i spansk Wikipedia. Altså, tenk hvor mye bedre hele verden hadde vært hvis ikke USA hadde fostret noe så jævlig som Herre Jenslinger. Jeg blir svett bare av å tenke på det der. Se den fine koppen min forresten. Det er HS Elektronikk. Det var de som startet HS Antenneservice, som siden ble til HS Kabelnett. Som siden ble til Rogaland Kabelnett. Haugland og Sirevåg, det var to veldig, veldig fine mennesker. De startet tidlig opp med å spre informasjon fra hele verden til folk. Fikk veldig mye problemer med myndighetene. Altså når de skulle begynne å sende TV3, så fikk de rett og slett beskjed av Arbeiderpartiet at det får dere ikke lov til. Det er ikke lov å sende TV3 i Norge. Men heldigvis så falt jo Arbeiderparti-regime omsider, så det ble jo litt ytringsfrihet i Norge. Ja, ytringsfrihet og frihet. I dag er det jo rett og slett et kupp som foregår i Ukraina, hvor Krim blir kuppet tilbake til Russland. Altså, hvordan kan noen tro at Russland, et kommunistisk regime, kan være bra? Altså, vi har hatt kommunisme leit i Norge. Vi har et Arbeiderparti-regime. Og se hvor galt det har gått med Norge. Stakkars Krim hvis de blir russiske. Ha en god dag. Here comes the sun. Here comes the sun. And it's all right. Ja, se, det blir en flott dag. Ja. Se så flott dag.
I dag blir det 25 grader her i Merida. Ha en fin dag. Atención, señora. Ha llegado a su localidad el furgón del tapicero. Se tapizarán sillas, sillones, presillos, butacas, mecedoras, descansadoras, toda clase de muebles que tenga que tapizar. Se tapizarán en Sky, polipiel, semilla, microfibra... Típico spansk. Ganske irriterende. Totalforbudt i Norge. Men totalforbudt er ganske irriterende det også.